Hallo, hallo! Mitt navn jo Daniel, og jeg skal fortelle litt fra dagen i dag og i går, og bare fortelle at her i Tønsberg det ganske kaldt fremdeles. I dag det bare minus 2-3 grader, så, men det kjennes kaldt ute. Det kjennes som det minus 10. Og det godt å gå ute, det godt å be, det godt å bare være her i den årstida her akkurat nå. Og jeg kjenner meg selv motivert for tida her, det vinter. Det jo spesielle omstendigheter, så klart at det man jo mer inne enn andre ganger også, så det veldig viktig for meg å holde seg i form, få lov til å gå, og få lov til å vandre litt rundt på ulike plasser også. Det en veldig god ting. Drev å lage litt videoer til TikTok, Instagram, Snap og YouTube, opplaste, fikse ting og administrere. Så det litt de tingene det går i. Så det ikke så alt for spennende ting fra min side. Det jo enkelte som ringer og ønsker å bli frelst, og det jo fantastisk bra. Og flere som gir tilbakemelding at de ser på YouTube og Facebook og blir møtt av det man legger ut. Og det synes jeg utrolig godt. Kjenn deg godt og få lov til å kjenne Herren, kjenne Jesus personlig i livet, og det noe som engasjerer meg, det med å prøve å få gode vaner, søvnrutiner, kostholdrutiner, gå turer, det å få lov til å treffe mennesker, det å på en måte gjøre det man skal gjøre i stedet for å gjøre alt mulig annet. Det litt sånn ting som litt i min fase, og det å få lov til å prioritere og sette tid til Gud, sånn at han kan betjene den. Det er så ofte kamp på det, også i mitt liv også, på det å få lov til å sette meg ned og bruke tid med Gud. Så det å få gode rutiner på det, gjør jo at man vil få det veldig bra. Så jeg litt der da, kan du si, at jeg trenger hele tiden å bare lære meg til Gud, og hente meg inn til han, og få møte med han, få erfare han, og daglig bli fornyet i Guds nærvær. Så det jo litt oppdatering fra meg. All right, da skal vi sette.